Ja, da begynner vi på neste økt. Lov og evangelium i forkynnelsen. Dette er jo et viktig tema, både historisk og aktuelt, fordi det angår forkynnelsen som vi hører, og den forkynnelsen som vi står i, vi som forkynner i den kristne kirke. Det er et viktig tema, det er et sentralt tema, og kanskje også et vanskelig tema. Martin Luther mente at det å skille rett mellom lov og evangelium var det mest krevende i teologien. Så den som skjønte dette problemet og kunne anvende det rett, det var en riktig lærd teolog, mente han. Så får vi se da om, nå har jeg fått dette temaet, da, så får jeg ta mot til meg og forsøke å presentere det på beste vis. Og så får vi se hva som kommer ut av det. Dere kan jo komme med noen spørsmål og kommentarer her også etter hvert, eller eventuelt mot slutten, hvis dere synes at det er noe som bør føyes til, eller noe jeg har sagt som ikke er riktig, eller noe som bør forklares bedre. Loven, det kan vi veldig enkelt si er Guds krav til oss. Vi har jo en lovåpenbaring i Det gamle testamentet, lovåpenbaringen ved Sinai fra 2. Mosebok, kapittel 20 og utover. Men slik som vi bruker ordet loven i denne sammenheng, så er ikke det begrenset til den gammeltestamentlige lovåpenbaring. Vi kan si det generelt er Guds krav til oss. Og for å få tak i hva de kravene er, så er det vel kanskje best å gå til Jesu forkynnelse. Da ser vi at han sammenfatter loven i det som vi gjerne kaller for det dobbelte kjærlighetsbud. Du skal elske Gud av hele ditt hjerte, og du skal elske de neste som deg selv. Og hva de mellommenneskelige relasjoner angår, så er det jo gjerne dette siste vi tenker på. Det er et sitat fra den gammeltestamentlige lov, men Jesus mener at det er liksom der poenget ligger. Du skal elske de neste som deg selv. Eller som han også sier i Bergprekene, en litt annen variant over det samme temaet, du skal gjøre mot andre det du vil de skal gjøre mot deg. Det er en interessant måte å formulere det på, fordi i dette så ligger det at vi vet i grunnen hva lovens krav går ut på. Så du skal gjøre mot andre, og jeg har ikke sitert det her, men vi kan ta med det også. Du skal gjøre mot andre det du vil at de skal gjøre mot deg. I det ligger det altså at vi har en slags intuitiv erkjennelse av hvordan mellommenneskelige relasjoner er når de er gode. En mer presis og konkret sammenfatning av dette har vi jo i de 10 bud, som jo også er en del av den gammeltestamentlige lovåpenbaring, og både Jesus og apostlene kommer jo tilbake til dette og kommenterer flere av de budene. Budene er uttrykk for Guds vilje til oss, men samtidig så er det jo også noe som vi i prinsippet kan vite og forstå med vår fornuft, at barn skal respektere sine foreldre, at vi ikke skal gå rundt og drepe hverandre, at ektefeller skal respektere hverandre, at vi ikke skal stjele fra hverandre, at vi skal ha respekt for sannheten. Altså, disse tingene, de er på en måte selvinnlysende, i hvert fall når vi først får det forklart ved oss, og samfunn og fellesskap der disse tingene respekteres, de er bedre enn samfunn og fellesskap der dette ikke respekteres. Det har vi en intuitiv forståelse av, og derfor ser vi også at i veldig stor grad så vil det være forståelse for budene, eller noe tilsvarende, også i samfunn og tradisjoner som
ikke har noe spesielt kjennskap til den gammeltestamentlige lovåpenbaring. Så sentrum og kjerne i dette er i grunnen veldig allment. Ut fra det nye testamentet så må vi si at loven fungerer på to forskjellige måter. Derfor snakker vi også i teologisk språkbruk gjerne om lovens to bruk. Loven gir oss retningslinjer for et godt liv. Det er det jeg har snakket om lov, det kaller vi gjerne for lovens første bruk. Altså et liv som er levd i overensstemmelse med Guds vilje og Jesu åpenbaring, i respekt, kjærlighet for medmennesket, som respekterer ekteskapet, liv, sannhet. Slik vil Gud at vi skal lære det retningslinjer for et godt liv og godt mellommenneskelig fellesskap. Men samtidig, hvis vi tar disse budene på alvor, fullt ut etter Guds intensjon med de, så ser vi også at vi kommer til kort overfor disse budene. Kanskje ikke uten videre og i alle sammenhenger når vi ser på lovens, budenes ytre skikkelse. Men, og det gjør Jesus veldig tydelig, for eksempel i Bergprekenen og mange andre steder, hvis vi virkelig ser etter intensjonen bak budet, så vil vi se at vi alle kommer til kort. Dette kaller vi for lovens andre bruk. Jesus gir eksempler på det i Bergprekenen. For eksempel det 5. budet, du skal ikke slå i hel. De fleste av oss klarer å komme oss livet gjennom uten å gjøre oss skyld i mord. Men i dette ligger det så mye mer, sier Jesus, for det ligger en respekt for medmenneskets integritet og verdighet i alle situasjoner. Og hvis vi tar det fullt ut på alvor, ja, da er det ikke sikkert at vi alltid klarer å leve opp til det. På samme måten tar Jesus i Bergprekenen det 6. budet. Vi klarer oss å komme så noenlunde klar av de åpenbare ekteskapsbruddene, kanskje. Men å respektere dette fullt ut, slik at han aldri engang i sitt hjerte og i sin tanke begjærer en annen enn sin ektefelle, det er noe annet. Slik at når vi tar budene fullt ut og ser på Guds egentlige intensjon i de, så kommer vi alle til kort. Det gjør Jesus klart, som sagt, i Bergprekenen og andre steder, og Paulus er også inne på det. Det mest kjente avsnittet som Paulus har om dette er den gjennomgangen av loven og dens krav til oss som han har i de første delen av Romerbrevet. Og der konkluderer han i Romerbrevet kapittel 3 vers 20 med å si at ved loven erkjenner vi vår synd. Loven gir oss syndens erkjennelse. Så loven gir oss to ting. Den gir oss Guds krav og retningslinjer for et godt liv, men den gir oss også en erkjennelse av at når vi tar lovens krav innover oss i sin fulle dybde og bredde, så ser vi at dette lever vi ikke fullt ut opp til. Ved loven lærer vi synden å kjenne. Evangeliet har ingenting med krav å gjøre. Evangeliet er Guds gave til oss. Denne gaven, den gis uten forbehold og uten betingelser. Det er et løfte som Gud gir, og han gir det som et ensidig løfte. Han tar oss inn i sin evige kjærlighet og plasserer oss der uten å stille krav. Dette er formulert mange ganger og på mange måter i Det nye testamentet, og vi kan ta oss tid til å lese noen av de sentrale tekstene. Markus 16:16. Den som tror og blir døpt, skal bli frelst. I dåpen gir Gud oss frelsens gave, det evige liv, og den som tar imot dette, omsluttes av gaven.
Mer er det ikke å si. Eller vi kan si det på en måte som Luther sier i katekismen, riktignok om noe annet, men vi kan bruke det i denne sammenhengen også. Den som tror disse ordene har det de sier slik som de lyder. Dette er formulert på mange andre måter i Det nye testamentet. Vi har Johannes 3,16. For så har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Og troen i denne sammenheng, det er mottagelsen av Guds nåde. Det er det å være omsluttet av Guds evige kjærlighet. Vi har Romerbrevet kapittel 1, vers 16. Evangeliet er Guds kraft til frelse. Det er Gud som arbeider iblant oss med sin egen kraft for å gi oss sin nåde og sin frelse. Vi har Galaterbrevet kapittel 2, vers 16. Vi vet at ikke noe menneske blir rettferdig for Gud ved gjerninger som loven krever, bare ved troen på Jesus Kristus. Derfor satte også vi vår lit til Kristus Jesus, så vi skulle bli kjent rettferdige ved troen på Kristus, og ikke ved lovgjerninger. For ikke noe menneske blir rettferdig for Gud ved lovgjerninger. Eller Efeserne 2,8, av nåde er dere frelst, ved tro, det er ikke av gjerninger, for at ingen skal rose seg. Her er det Gud som handler, og som gir, og gir, og gir. Det er flere tekster også som setter dette i relasjon til lovens vei, til lovens gjerninger, og understreker at det er noe annet. Teksten fra Galaterbrevet, kapittel 2, som jeg nettopp leste, gjør det. Enda tydeligere kanskje har vi det i Romerbrevet, kapittel 3, vers 21. Da husker dere, konklusjonen i kapittel 3, vers 20 var den jeg nettopp leste. Ved loven lærer vi synden å kjenne, men så fortsetter Paulus i vers 21. Men nå er Guds rettferdighet blitt åpenbart uavhengig av loven. Uavhengig av loven er en ganske sterk formulering. Altså, det betyr at loven, Guds krav til vår livsførsel, både i den ytre og den skjerpede form, de har ikke noe med frelsesveien å gjøre. De er plassert et annet sted, fordi frelsesveien, nåden, evangeliet, det er åpenbart som noe annet. Nå er Guds rettferdighet blitt åpenbart uavhengig av loven. Grunnen til at dette er slik, er at mennesker uansett ikke kan gi Gud noe som Gud ikke har. For Gud er verdens skaper, opphav til alt som finnes, og tro derfor at vi kan prestere noe som vi skulle komme fram for Gud med, som han skulle si, ja, det var fint, for dette hadde jeg ikke fra før. Det bygger bare på en stor misforståelse. Gud har skapt alt, oss inkludert, og i forhold til han så kan vi derfor bare være mottagende. Heller ikke våre gode gjerninger har noen plass i gudsforholdets fundament. Vi forstår dette kanskje lettere når vi tenker på skapelsen. Fordi vi vet det at ingen av oss er blitt til fordi vi selv hadde lyst til å bli til. Det er ingen av oss som er blitt til fordi vi gjerne ville bli til. Fordi før vi ble til, så var det ikke noe subjekt som kunne ønske. Ikke sant? Altså, det at vi finnes, det at vi har fått livet i gave, det er Guds gave til oss. Men, sier Bibelen, troens liv er en gave på nøyaktig den samme måte. Gud, som i skapelsens morgen sa, bli lys, og så ble det lys, og så ble verden til. Han har altså, med det samme skaperord, latt troens ord
bli til i våre hjerter. Hvis vi blar ett kapittel videre i Romerbrevet, etter kapittel 4, så har vi en formulering som jeg synes uttrykker det veldig godt. Der snakker Paulus om Abraham, som forbilde for alle troende, fordi han trodde på den Gud som hadde tatt han inn i sin sammenheng og gitt han sitt løfte. Og så sier Paulus, Romerbrevet kapittel 4, vers 17, i Guds øyne er han, Abraham, vår far, for han trodde ham som gjør de døde levende, og byr at det som ikke er, skal bli til. I skapelsens morgen gjaldt det verden. I troens verden så gjelder det troen i våre hjerter. En gang var den ikke, men så talte Gud sitt skaperord, og så ble den til. For Gud gjør de døde levende. Påskedag vakte han Kristus opp fra de døde. I troslivets sammenheng lar han troen bli til i våre hjerter. Dette er gjentatt mange ganger og på mange måter i Bibelen. Jesus, Paulus, de andre apostlene i Det nye testamentet gjentar det mange ganger, forsøker å få sine tilhørere til å forstå at troslivets fundament er det Gud som gir oss. Likevel er dette noe vi mennesker har vondt for å få tak i. For det er, uansett hvor lenge vi har levd i troens verden, en utfordrende og annerledes måte å tenke på. Og det henger sammen med at vi i alle andre relasjoner, i alle mellommenneskelige relasjoner, så tenker vi på en annen måte. For der tenker vi ut fra fortjeneste og kompetanse, og slik må det også være i verden. Hvis vi skal få menneskelige samfunn til å fungere, så må vi sette folk til å gjøre det de er flinke til. Ikke sant? Vi kan ikke fordele oppgaver i samfunnet etter nåde. Da ville det gått i stå med en gang. Altså, de som kan handle business må drive med det, de som kan undervise, de må være lærere, de som kan spille, de får være musikanter, ikke sant? Altså, vi kan ikke tildele sånne oppgaver etter nåde. Det kan vi ikke gjøre i kirken heller. Altså, vi plukker ikke folk ut tilfeldig og sier at i dag skal du være organist, og i dag kan du være predikant. Det er de som kan spille som skal drive med det, og så er det de som kan undervise og preke som får drive med det. Det går etter fortjeneste, etter kompetanse. Vi setter folk til det de er flinke til. Ikke sant? Både i kirken og i verden så gjør vi det. Vi gjør det alltid, vi gjør det uten å tenke på det. Og vi kan ikke gjøre det på noen annen måte. Problemet er at fordi vi er så vant med den måten å tenke på, så drar vi den måten å tenke på også over i Guds forholdet. Og så tenker vi det at det er de som er flinke til å gjøre Guds vilje, som Gud har bruk for, og som han kan ta inn i sitt fellesskap. Men det vi gjør da, er å gjøre loven til en del av frelsesgrunnlaget. Da gjør vi gjerninger, fortjeneste og kompetanse til en del av fundamentet for Guds relasjon. Og det går ikke. Det blir alltid feil. Og det synes vi mennesker ofte er en forunderlig og litt sånn forvirrende måte, fordi i alle andre sammenhenger så går dette fortjeneste og kompetanse. Det er de som er flinke som skal gjøre noe. Skal gjøre det de er flinke til, og for å gjøre det de er flinke til, så går det greit. Så tror vi at det er de som er flinke til å frelse seg, som også har fortrinn i forhold til Gud, men det er ikke sånn i forhold til Gud. I forhold til Gud
så går det bare etter nåde. Der står vi alle likt, for der dreier det seg bare om at det er Gud som gir. Dette har kristne til alle tider strevd med å forstå. Vi møter diskusjoner rundt dette allerede, ja, vi har det i Det nye testamentet. Altså, Paulus blir jo utfordret på dette. Er det virkelig sånn som du sier? Og han må jo drøfte gjennom disse spørsmålene, både i Galaterbrevet og i Romerbrevet. Men vi møter det også i Oldkirken. Og mange av kirkefedrene som forstod dette godt og klarte å få på plass et evangelium og frelse av nåde. I vår sammenheng så kjenner vi kanskje best Augustin, blant annet fordi at han er viktig for den vestlige kirke, han var viktig for Luther, som refererte til Augustin mange ganger. Augustin havnet opp i en ganske skarp debatt om dette spørsmålet. Fordi han ble utfordret av en kristen i Roma, som het Pelagius, som mente det at det blir for mye nåde. Vi kan ikke bare snakke om dette med nåde, for da vil vi jo bare sitte der med hendene i fanget. Og det blir nå ikke noe forbedring og noe etterfølgelse av det. Derfor og han utfordret Augustin direkte på det, derfor så må du ikke snakke så mye om dette, men om nåden, Augustin, fordi da blir vi moralsk slappe. Vi må heller se på Jesus som et eksempel og som et forbilde. Han sa vi skulle elske vår neste, og han levde etter det selv, og slik bør vi også leve. Det er på en måte poenget med det hele, Jesu etterfølgelse. Det ble Augustin direkte utfordret på, og han gjorde det som en bør gjøre når han ble utfordret på sånne sentrale spørsmål. Han tok for seg Det nye testamentet, og så leste han gjennom det en gang til. Og så han at både hos Jesus og Paulus så går det ikke til sånn som Pelagius sier. Fordi Det nye testamentets budskap er at Jesus har sonet for våre synder, og dermed åpnet en vei inn i Guds rike som er helt uavhengig av våre bidrag og våre gjerninger. Derfor så kan vi ikke plassere gjerningene inn i dette, slik Pelagius mente. Her må vi forankre forståelsen av gudsrelasjonen i nåde alene. Det klarte Augustin å formulere ganske klart, og mange i hans samtid forstod det, og tok avstand fra Pelagius og sier at sånn som du sier kan vi ikke si det. Vi må forankre dette i nåden alene. Men i senmiddelalderen, særlig fra 1300-tallet og fremover, så ble dette uklart igjen. Ikke alle, men i hvert fall de som lærte teologi på universitetene, de begynte å tenke i fortjenestekategorier igjen. Et slagord som går igjen fra den tiden, det er et direkte sitat fra ledende tenkere på den tiden, som sa at Gud frelser den som gjør så godt han kan, eller hun. Nåden trengs nok, men Gud deler ikke ut sin nåde sånn helt ukvalifisert. Vi må yte vårt selv. Og Gud ser den som har gjort det han burde gjøre, og den som har gjort det han eller hun burde gjøre, er det Gud vil gi sin nåde. Dette er ikke noe jeg finner på for å være negativ til senmiddelalderen. Dette er et sitat fra ledende tenkere på den tiden. Jeg kan godt si det på latin også, hvis dere tror det har mer troverdighet da. Gud frelser den som gjør så godt han kan. Qui facit quod inse est, Deus non abnegant gratiam. Gud nekter ikke sin nåde til den som gjør så godt han kan. Dette var reformasjonens store teologiske utfordring, og vi kan godt si at et av de helt vesentlige poeng i reformasjonen er å fornye skille mellom lov
og evangelium. Luthers kamp for å finne et holdbart grunnlag for liv og tjeneste, det var i veldig stor grad skapt av de problemene han møtte da han ble utfordret av denne universitetsteologien, som sa at han skulle gjøre så godt han kunne. Fordi Luther kjente seg selv såpass godt at han visste at han aldri kunne være helt sikker på om han hadde gjort det han burde. Slik at hvis det skulle være frelsens fundament, så ble frelsens fundament helt uklart. Og hele grunnlaget for den nytestamentlige nåde- og løftesteologi, den smuldret bort. Derfor kom Luther til den konklusjonen at vi må forankre frelsen i nåden alene. Her kan vi ikke ha noe som blandes inn i dette her. Her fornyet han den forståelsen som Paulus og de nytestamentlige forfatterne har. Her fant han hjelp av Augustin, som hadde forklart dette veldig tydelig, men for så vidt også mange av de andre kirkefedrene, og for den saks skyld også de kirkens klassiske bekjennelsesskrifter. Altså den apostoliske, den nikenske trosbekjennelsen, og tematiserer for så vidt ikke de frelsesforståelsen veldig uttrykkelig, men det som sentrum og kjerne i de oldkirkelige bekjennelser å fortelle, altså tegne et bilde for oss av Jesus som frelser. Og det det som troens innhold. I trosbekjennelsen, den trosbekjennelsen vi sier i kirken hver søndag, så sier vi ikke noe om at jeg tror at jeg egentlig har gjort det jeg burde, og derfor bør Gud se til meg i nåde. Det ikke den troen vi bekjenner. Vi bekjenner at Gud har sendt Jesus til verden som vår frelser. Og det tror vi på i samsvar med det nye testamentet. Og det jo ikke tilfeldig at det utformet på den måten, fordi det det som innholdet i det nytestamentlige evangeliet. Og det var jo ikke nytt i kirkens historie. Men Luther ble grepet av det, slik at han fikk fornyet det i en tid da dette var blitt uklart. Dette styrer forståelsen av den evige frelse, for den av nåde alene og ikke av fortjeneste. Men dette styrer også forståelsen av livet i verden. For da kan livet i verden leves i tjeneste for vår neste. Det en sammenheng, og det også noe som Luther ganske opptatt av å understreke. Det en sammenheng mellom det å være frelst av nåde og det å elske sin neste i samsvar med Guds bud. For hvis en ikke frelst av nåde, hvis en ikke tror at en frelst av nåde, ja, da må en bruke livet i større eller mindre grad til å prøve å frelse seg selv. Og da vil medmennesket alltid komme i andre rekke. Skjønner dere? Logikken. Altså, hvis vi ikke ser at vi frelst av nåde, da vil vi alltid på en eller annen måte prøve å hjelpe oss selv. Og da vil vi tjene vår neste i den grad vi selv har nytte av det. Luthers poeng, som det for så vidt også var Augustins, og som det Paulus poeng, at evangelium nåde befrier oss fra å skulle bekymre oss for oss selv. Gud tar seg av meg. Og det ikke noe jeg kan bidra med da. Jeg tror at det Gud har lovet å ta seg av, det gjør han skikkelig. Der har vi på en måte ikke noe å føye til. Men da har jeg fått et liv som jeg kan bruke til å tjene min neste. Jeg trenger ikke tenke på meg. Jeg kan tenke på min neste. Derfor det også en nær sammenheng mellom det å være frelst av nåde og det å kunne tjene sitt medmenneske. Som Jesus for så vidt også understreker i bergprekenen, fordi det jo et hovedpoeng i bergprekenen at livet skal brukes til å tjene sitt medmenneske, og ikke til å sørge for seg selv. For det gjør Gud. Du kan ikke med din bekymring legge en eneste
meter til din livslengde, sier Jesus i bergprekenen. Ikke bekymre deg, Gud sørger for deg. Ikke noe, så kan du heller bruke ditt liv til å gå en ekstra mil i tjenesten for ditt medmenneske. Luther trakk dette perspektivet et interessant skritt videre. Dette styrer dermed også det politiske, fordi det blir aldri det viktigste. Altså spørsmålene om hvordan vi skal organisere vårt liv her i denne verden, aldri det viktigste spørsmålet som kan oppta oss. Det viktigste spørsmålet for oss hvordan vi kan forankre vårt liv i Guds nåde, uten å bringe inn noe annet som kan forstyrre det. Det betyr at den evige frelse og det evige Gudsrike, det sørger Gud for. Vår tjeneste for vår medmenneske og vår ansvar for å bygge gode samfunn oss imellom, der kan vi konsentrere oss om noe annet. Vi kan konsentrere oss om å få gode ordninger, sånn at vi ikke ødelegger for hverandre. Men vi trenger ikke gjøre oss forhåpninger om å skulle bygge det fullkomne Gudsrike på jorden, for det får vi aldri til uansett. Det politiske blir aldri mer enn det nest viktigste, og hvis en tror at det politiske blir det viktigste i den forstand at det kan bygge et Gudsrike på jorden, da en kommet alvorlig ut å kjøre. Dette de grunnleggende perspektivene på forholdet mellom lov og evangelium, slik vi har de forklart for oss i Det nye testamentet, og i deler av kirkehistorien der dette blir klart. Men, som jeg sa, vi gjør ofte dette uklart for oss, fordi vi i utgangspunktet vant med å tenke på andre måter. Og derfor lager vi oss problemer, som egentlig helt unødvendige, blant annet fordi at vi har ambisjoner om å forstå hvordan dette skal gå til, men Guds nåde noe som vi egentlig aldri fullt og helt klarer å forstå. Derfor det også dette forkynt til oss som et løfte som vi skal ta imot i tro, og ikke som en lære som forklart, sånn at vi skal få tak i alle poenger her. Noen aktuelle eksempler på sammenblandinger som kan være utfordrende for oss. Et eksempel det som vi kanskje kan kalle for læren om den frie vilje. Men den frie vilje det et vanskelig uttrykk. Luther mente at det et uttrykk som kanskje også i forhold til mellommenneskelige relasjoner sier litt for mye. Fordi vi jo ikke frie i den forstand at vi kan gjøre hva vi vil. Altså hvis jeg har lyst til å hoppe til månen, så kan jeg ikke det. Jeg kan ikke dra til Norge i dag heller, fordi jeg har avtaler her i dag og i morgen. Altså, vi har veldig begrenset frihet, men vi har en viss evne til å velge mellom alternativer, ikke sant? Altså vi kan gå til høyre eller venstre, eller vi kan være sammen med den ene eller den andre, og det en sånn frihet. Vi skal kanskje heller kalle det for en velgeevne, kanskje ikke frivillige. Luther mente at det, for eksempel, at uttrykket på en måte blir et nummer for stort, også i mellommenneskelige relasjoner. Men det blir helt galt hvis vi anvender det i forhold til Gud. Fordi da ødelegger det selve sentralpoenget i evangeliet, at i forhold til Gud så tas vi inn i noe som ligger utenfor vår rekkevidde, altså vi frelses inn i noe av nåde. En veldig vanlig måte å framstille dette på, som kommer i konflikt med den bibelske forståelse av lov og evangelium, å forstå frelse som et tilbud, som man så kan velge om man vil ta imot eller ikke. Så Gud legger på en måte evangeliet på bordet for oss, og så sier han at synes du dette en god idé, så kan du ta imot det, men hvis du ikke synes det en god idé, så kan du avvise det. Det en
ut fra Det nye testamentet, og også ut fra Luthers tilnærming til disse tingene, en feilaktig måte å beskrive det på. Problemet med det at da blir Gud fraværende når det avgjørende skjer. Og det ikke en bibelsk betraktningsmåte. Det nye testamentet og bekjennelsene, både de oldkirkelige og de reformatoriske, framstiller frelsen alltid som nyskapelse. Tenk på parallellen jeg hadde innledningsvis her, når jeg snakket om parallellen mellom frelse og skapelse. Altså, troen blir til som en Guds handling i mennesket. Ingen kan si Jesus Herre uten i den hellige ånd, sier Paulus. 1. Korinterbrev kapittel 12. Altså bekjennelsen til Jesus som Herre en frukt av åndens, det vil si Guds gjerning i oss. Det en side ved det nytestamentlige nådebudskap. Derfor så vet vi ikke alltid hvordan troen blir til. Selvfølgelig vil troslivet ytre seg i en bekjennelse og i etterfølgelse. Men fundamentet ligger alltid forut for vår forståelse og erkjennelse av det, for det Guds handling i oss gjennom evangeliet og gjennom forkynnelsen. En parallell til det som kan hjelpe oss, tror jeg, til å forstå det, å tenke på mellommenneskelige tillitsrelasjoner, fordi troen jo også en tillitsrelasjon. Vi kan ikke bestemme oss for å stole på noen. Altså, hvis du har en kjenning som du vet en løgner og en kjeltring, så kan du ikke bestemme deg for å stole på vedkommende. Fordi du vet at den tilliten vil bli misbrukt, derfor så klarer du ikke å etablere den. Ut fra Bibelen så må vi si at vantroens forhold til Gud noe tilsvarende. Fordi vantroen klarer ikke å stole på Gud. Den ser at det foregår så mangt i verden, og kan ikke tro at det står en god Gud bak det hele. Det problemet klarer vi ikke å løse på egen hånd, like lite som vi kan klare å gi oss selv tillit til en kjeltring. Derfor så må Gud framtre for oss på en måte som skaper tilliten i våre hjerter. Tillit utgår alltid fra det tilliten rettet mot. Og det skjer ifølge den kristne tro i evangeliet om Jesus. Evangeliet om Jesus viser Gud for oss på en slik måte at troen blir til i hjertet, og så følger bekjennelsen og etterfølgelsen som en frukt av det. Havstein rettet opp hånden i sted. Nei, jeg bare tenker, hvor blir appellen da? Appellen til omvendelse? Appellen til omvendelse der jo, for den har vi jo i Det nye testamentet. Jesus sier jo omvend dere. Ja. Men Jesus sier ikke at jeg kan frelse deg hvis du så flink at du slutter deg til min oppfordring om omvendelse. Altså, omvendelsen møter oss som et krav, men i den grad kravet oppfylles, så oppfylles det fordi Gud har virket i våre hjerter gjennom kravet og løftet. Så mitt poeng ikke at vi skal slutte å formane mennesker til omvendelse, for det gjør Jesus. Det helt klart, vi har bibelske forbilder på det punktet, men vi skal ikke tro at vi frelses fordi vi så flinke at vi har funnet ut at vi bør følge Guds frelsestilbud. For da kommer vi i strid med det som Paulus sier i Efeserne 2, at her kan ingen rose seg. Altså, også realiseringen av nådens gjerning i oss nådens gjerning. Ok? Der med fremdeles.
Moralisme en annen misforståelse som veldig lett sniker seg inn i våre tanker, og for så vidt også iblant i våre prekener. Nå kan jeg av gode grunner ikke mene så mye om forkynnelsen på Færøyene, for jeg har ennå aldri vært i gudstjeneste på Færøyene. Jeg skal dit i morgen, men da skal jeg preke selv. Men min erfaring med forkynnelse i Norge at den veldig ofte blir moralistisk. Og en moralistisk forkynnelse en forkynnelse som fremmer veldig mange gode ting om livet, og så konkluderer med det poeng at livets poeng å bringe sin vilje i overensstemmelse med Guds, og predikanten legger sin flid i å vise hvilke gode formål Gud har for vårt liv, og hvordan vi skal realisere det. Budskapet i seg selv trenger ikke være galt, fordi Gud har krav til oss. Og det bedre å leve et liv i overensstemmelse med Guds vilje enn å leve annerledes. Men poenget at dette har ikke noe å gjøre med evangeliet. Slik at hvis det eneste innholdet i prekenen blir å liste opp gode formål og si at de må du streve for å virkeliggjøre, da har ikke evangeliet blitt forkynt. Da det bare loven som blitt forkynt. Og loven kan vi godt forkynne. Det viktig å forkynne loven. Men det blir et stort problem hvis loven det eneste som lyder, og at vi tror at vi har forkynt evangeliet. For evangeliet blitt åpenbart uavhengig av loven, sier Paulus. Derfor så blir vi ikke frelst, fordi vi så flinke til å oppfylle Guds gode formål for livet. Det flott om vi oppfyller Guds gode formål for livet. Vi får antagelig et mye bedre liv enn om vi ikke gjør det. Men det ikke det som evangeliet, det ikke det som frelsens og gudsforholdets fundament. I den kristne forkynnelse så skal både lov og evangelium lyde. Både Guds krav og Guds gave skal forkynnes. Det gjorde Jesus, og det gjorde Paulus. Og vi skal ikke tro at vi bedre predikanter enn Jesus og Paulus. Du skal elske det neste som deg selv. Det Guds krav til oss. Og nåden Guds krav, Guds løfte til oss. Men det et veldig vesentlig poeng at de to tingene ikke skal blandes, slik at det ene blir en betingelse for det andre. Lovets form, det en bud og en befaling. Gjør dette. Elsk det neste. Elsk Gud. Omvend deg. Følg Guds lov for ditt liv. Det sant, og det rett, og det godt, alt sammen. Likevel møter Gud oss på en måte som prinsipielt og formelt helt annerledes. Han møter oss gjennom evangeliet, som en fortelling og et løfte. Evangeliet en fortelling om Jesus, som ikke har noe krav til oss. Og så det et løfte om at dine synder forlatt for Jesu skyld. Det et veldig viktig krav til gode prekener. Og dette sier jeg for så vidt også til selvprøvelse, for i den grad jeg selv en forkynner, og det jeg jo iblant. Evangeliet, det skal ikke omtales i en preken. Det skal uttales. Det skal sies til tilhørerne at dine synder forlatt. Det faktisk et ganske vesentlig poeng i en riktig utleggelse av den bibelske historie, at den utlegges på en slik måte at vi inkluderes i den. Det handler om oss. Fortellingen om Jesus på Golgata, det ikke en fortelling om noen andre. Det en fortelling om oss,
For det vår tilkortkommenhet og våre synder som Jesus tar med seg opp på korset, og der soner han for dem, og der blir de borte. Så på grunnlag av det Jesus gjorde, så kan vi i dag si, dine synder deg forlatt. Og når denne løftenes tilsigelse får skape troen i våre hjerter, da inkluderes vi i fellesskapet av de som omsluttet i Guds nåde. Det heller ikke slik i omgangen med bibeltekstene at vi kan få en sånn enkel oppdeling og si at her har vi loven, og her har vi evangeliet. Det ikke slik at vi har loven i det gamle testamentet og evangeliet i det nye. Vi har begge deler hele tiden, helt fra starten av. Evangeliet møter vi allerede i fortellingen om syndefallet, i form av et løfte til kvinnen om at din ett skal knuse slangens hode. Alle fortellinger om Jesus, også fortellingen om hans døde oppstandelse, både lov og evangelium. Det lov fordi vi i fortellingen om Jesus ser den fullkomne realisering av Guds kjærlighet på en måte som vi ikke klarer å leve opp til. Utlagt på den måten så det en lov og et krav til oss. Men samtidig så jo dette også fortellingen om det Gud har gjort for oss, og derfor noe som uavhengig av våre krav, av vår evne til å oppfylle Guds bud. Vi må skille tydelig mellom lov og evangelium. Det ene ikke det andre. Likevel så det en sammenheng mellom de to. Og jeg var så vidt inne på det i stad. Evangeliet sier at din frelse Guds verk. Din frelse ikke din gjerning. Din frelse Guds verk, slik at vår verdi ligger i det vi får, ikke i det vi gjør. Derfor kan vi bruke våre liv på å tjene vår neste, og ikke å tjene oss selv. Det sammenhengen mellom lov og evangelium. Vi frigjøres til et liv i tjeneste for våre medmennesker. Moralismen, som jeg var inne på i stad, den ser alltid på hva en selv kan vinne på å gjøre gode gjerninger. Er jeg god nok? Har jeg gjort alt det jeg kan? Burde jeg med å ta til meg lovens krav, burde jeg se om jeg kan komme lenger? Evangeliet setter en fri til alltid å sette sin neste og sitt medmenneske først. Derfor framstiller også Det nye testamentet et liv i troens etterfølgelse som det å bære åndens frukt. Det en interessant formulering. Vi har den for eksempel i Galaterbrevet kapittel 5, men også andre steder. Altså, det å leve et liv i samsvar med Guds vilje, det fremstilles i Det nye testamentet ikke som et resultat av vår egen beslutning, vår eget strev for å virkeliggjøre Guds vilje. Det fremstilles som et resultat av åndens frukt i våre liv. Hvordan realiserer vi så åndens frukt i våre liv? Hvordan lever vi slik at de gode gjerninger Gud vil at vi skal gjøre, og så han ifølge Efeserbrevet kapittel 2 til og med har lagt ferdige for oss? Hvordan stiller vi oss slik i livet at dette spirer fram hos oss? Viktigste betingelsen å leve i nærhet til Kristus.
omgås han ved å lese om han, ved å søke han i bønnens fellesskap. Selvfølgelig det viktig å ha en subjektiv vilje til å følge Guds lov. Altså Guds krav til oss Guds krav til oss, selv om det ikke et frelsesgrunnlag. Altså vi har plikt til å følge lovens bud, selv om Gudsrelasjonen og frelsen alltid forankret et annet sted. Men ofte så vil en synes en ikke lykkes. Fordi en ofte ser mer av sin egen utilstrekkelighet enn av sin egen suksess. Ut fra Det nye testamentet så ser det ut som det egentlig ikke så farlig. Fordi det ser ut som ånden kan bære frukt i våre liv relativt uavhengig av om vi føler vi får dette til eller ikke. Poenget ikke å lykkes, men poenget å kunne brukes. Vi har et interessant eksempel på det, synes jeg, i Jesu fortelling om den endelige dom i kapittel 25 i Matteus evangeliet. Der skiller Jesus mellom de som har gjort det gode, mot sine medmennesker og de som ikke har gjort det. Og de som har gjort det gode og dermed blir kalt til å ta sin plass i det Guds rike som blitt gjort ferdig for dem før verdens grunnvoll ble lagt, de veldig forundret. De har egentlig aldri tenkt på at de skulle ha gjort noe som skaffet de plass der. De har ikke tjent sin neste for å dermed finne seg en plass i Guds rike. De har på en måte ikke koblet disse tingene sammen, de har vel kanskje også vært sin egen utilstrekkelighet bevisst, men Jesus som har, får vi formode, i denne sammenhengen bedre oversikt, han vet at åndens frukt har spiret fram hos dem. Paulus skriver i denne sammenheng om å vandre i tro uten å se. Men det tenker Paulus på troen som har sin tillit forankret i Guds løfter. Og Guds løfter ganske store. Fordi Guds løfter sier noe om at han har forberedt en evig frelse for oss, men de sier oss også noe om bønnhørelse, og de sier oss også noe om at han har tenkt å la sin vilje virke gjennom våre liv i kraft av åndens frukt. Ja, får vi tro det sånn da, selv om vi ikke ser det. Det det som handler om å vandre i tro uten å se, og det tror jeg faktisk også gjelder våre gode gjerninger. Ikke så viktig om vi ser de eller ikke. Om Gud over neste ser de, så det greit nok. Nå skal jeg gå mot slutten. Dere kan eventuelt få komme med noen spørsmål eller kommentarer, men jeg skal innom et spørsmål til, som har vært en god del diskutert i forhold til det som vi snakker nå. Og det spørsmålet om de kristne trenger å få loven forkynt for seg. Eller det slik at den som har fått troen plantet i sitt hjerte egentlig bortenfor det stadium der den trenger å få loven forkynt? Jeg tror at svaret på det spørsmålet både nei og ja. Svaret nei, fordi troen av seg selv allerede gjør mer enn loven krever. Lovens fokus alltid de ytre gjerninger. Det en sånn ytre overensstemmelse med en norm. Troen vil alltid gjøre mer enn loven krever, fordi troen ikke bare tjene sin neste i overensstemmelse med en norm, men fordi troen vil tjene sin neste i samsvar med den guddommelige kjærlighet. Derfor vil troen alltid ligge foran loven i å tjene sin neste. Samtidig så tror jeg svaret på spørsmålet også ja.
fordi vi alltid utsatt for den fristelse at vi vil forveksle vår egen vilje med Guds. Vi lever i tro, og det betyr at vi har en fot allerede langt inn i det evige Gudsrike. Samtidig lever vi i denne verden, og utsatt for åndelige prøvelser og fristelser og angrep fra det som Luther omtalte som djevelen, verden og vårt eget kjød. Og det gjør at vi kan komme til å misforstå. Vi kan komme til å gjøre lovens krav enklere enn de er. Vi kan komme til å forstå disse tingene feil. Ingen av oss er ufeilbarlige, og derfor trenger vi forkynnelsen av Guds lov i samsvar med den guddommelige åpenbaring i Det nye testamentet særlig, men også det gamle, for at ikke vi skal forveksle vår egen vilje med Guds. Derfor er svaret på dette spørsmålet de kristne trenger loven, er både ja og nei. Altså i den grad vi lever i troens gudsfellesskap, så trenger vi ikke loven, for da vil troen alltid ligge foran loven. Vi gjør mer enn det loven sier. Men fordi vi også er syndige mennesker som er utsatt for fristelser, så trenger vi også lovens påminnelse om at det er faktisk vårt medmenneske vi skal tjene med våre liv på de måter som Jesus har foreskrevet for oss i sin åpenbaring av loven. Dette har ofte vært diskutert i form av spørsmålet om hvorvidt det finnes en lovens tredje bruk for troende. Jeg husker at jeg snakket om den første og den andre. Den første er loven som forteller oss hvordan livet bør leve. Den andre bruk av loven er at loven viser oss at vi kommer til kort overfor Guds absolutte krav. Finnes det også en tredje bruk av loven, som gjelder bruk av loven som rettesnor for de kristne. Og en har diskutert, altså de som forsker i teologiens historie har diskutert, finner vi dette uttrykket hos Luther for eksempel? Det gjør vi antagelig ikke. Finner vi det i senere lutherdom? Ja, vi gjør det helt åpenbart. Kanskje grunnen til diskusjonen rundt dette er at svaret på spørsmålet både ja og nei. Innholdsmessig så tror jeg nok ikke det er noe forskjell på loven i den ene eller andre sammenheng. Sånn sett så kunne vi klare oss med den første. Likevel så er det viktig å være oppmerksom på at selv i troens gudsfellesskap så kan det være godt med en påminnelse om at Guds vilje for oss er konkret rettet til tjeneste for våre medmennesker. Har vi litt igjen av den oppsatte tid, så hvis det er noen av dere som har noen spørsmål eller kommentarer til det jeg har sagt nå, så har vi tid til det. Eller protester, det er lov det også. Men jeg protesterer kanskje aldri på det prestene sier her. Det er ikke så vanlig å protestere. Nei, i hvert fall ikke i gudstjenesten. Det har jeg opplevd. Noen tilhørere som rakte opp hånden og protesterte på det jeg hadde sagt på gudstjenesten. Men det var da jeg var en kort periode vikarierende fengselsprest. Og fangene i fengselet, de kan være veldig direkte. De kan protestere på prekenen hvis de ikke synes dette er godt nok. Jeg har aldri opplevd det ellers. Det er en perle for i forkynnelsen. Vi kommer ikke å fokusere så mye på loven. Ja, så vi skal fokusere på det som loven sier, men en skal ikke gjøre lovoppfyllelsen til en betingelse for evangelieforkynnelsen. Altså, evangelieforkynnelse, er det alltid noe dristig ved, nesten noe sånn provoserende dristig. En tilsier syndenes forlatelse til syndere. Og du er aldri sikker på at det fungerer etter hensikten. Fordi syndere kan forherde seg, og uansett hvor mye evangelium de har fått forkynt, bare gå videre og fortsette som syndere som før. Den risikoen må en alltid ta. Og er en ikke villig til å ta den risikoen, så kan en ikke forkynne evangeliet. Jesus gjorde det ustanselig. Han tok jo notoriske syndere for seg og sa at dine synder er tilgitt. Da må du gå bort og ikke synde mer, sier han. Men han har jo ingen garanti for at dette vil gå sånn.
Og sånn må vi håndtere de tilhørere som sitter i våre sammenhenger. Altså, vi må tilsi de syndens forlatelse, og vi har ingen sikkerhet på at det budskapet vil virke etter hensikt. Og sånn må det være. Har du en forklaring på den, hvor det står all synd og spott skal være tilgitt, men synd mot omvendt, det skal ikke tilgives hverken i det hele livet eller det neste. Ja. Nei, det er en vanskelig tekst å forklare ut. For sammenhengen så dreier det seg jo om åndsutdrivelse, og Jesus beskyldes for å ha drevet ut onde ånder ved de onde ånders hjelp. Altså, det er et nok så ekstremt tilfelle å ville forklare det gode ved hjelp av det onde, nærmest. Og det kan forstås som en utleggelse av at hvis en er kommet liksom så ettertrykkelig sporet av at en kan se det gode i verden som et resultat av den ondes vilje, da er en liksom hinsides. Det kan også forstås som en påpekning av at frelsens mulighet ikke er uendelig. Altså, en kan komme så langt i forherdelsen at det er for sent. Det finnes jo også andre tekster i Det nye testamentet som ikke bruker den terminologien, som også peker i den retning. Uansett så er det noe jeg egentlig ikke tror at vi skal gjøre noe veldig stort problem av for vår egen del. Altså vår oppgave er å forkynne det betingelsesløse nåde. Og så kan vi også være ganske sikre på at om vi er bekymret for om vi skulle være forherdet på den måten som det her står, så er vi det ikke. For den som er så hinsides nådens muligheter at den er langt inne i forherdelsen, vil i hvert fall ikke være bekymret for det. Så sjelesørgerisk er det ikke så vanskelig å løse det problemet. Men prinsipielt så er det vanskelig å løse det. Det har jo også å gjøre med det at det er mye ved Guds verdens styre som vi ikke har full innsikt i, og fordi Gud ikke har åpenbart det for oss, og så får vi egentlig bare la det være med det.